Dette teltet her, det heter Patagonia. Det har jeg utviklet i samarbeid med Hairsport. Det er utviklet basert på alle mine 25 år med ekspedisjoner i arktiske og antarktiske strøk. Hvor selvfølgelig sikkerheten er i hovedsetet, men hvor også funksjonalitet, vekt og komfort er med som viktige elementer. For eksempel så er en av detaljene på dette teltet her at bardunene kan lagres opp i en liten pose, og dette kan man gjøre med votter. Her er bardunene sikra, de er på en plass, og når du trenger dem, så har du mulighet til å bruke votter, så alt er lagt opp til at dette her skal være så enkelt og funksjonabelt som mulig. En annen ting med bardunering, det er jo å fordele vekten mellom bardunfestene. Og det har vi fått til ved å lage denne lille ringen her som tauet sklir på. Da slipper man egentlig å ha to barduner. Her går en bardun over i begge de to, slik at vekten blir likt fordelt. Dette er jo et telt som skal tåle ekstrem påkjenning, og særlig da vind som du kan ha i norske fjell, og i hvert fall i Patagonia med opp til orkanstyrke. Så derfor har vi på dette teltet muligheten for å bruke doble stenger. Det er plass i kanalene for å ha to stenger i alle stangkanalene, og det er også en stangkopp som er dobbelt som standard på dette teltet, slik at man da kan øke styrken på teltet med doble stenger. Nå er vi jo ikke i Patagonia, vi er jo i Steigen i Nordland, men så det er ikke noe snø her, men vi har jo tenkt på dette teltet for at det skal være best mulig til bruk om vinteren, og da spesielt dette med stormmatter og med pluggfester og bardunering med ski og for så vidt staver også. Så disse stormmattene her, de går i ett stykke rundt hele. Det er ikke delte stormmatter som driver og flapper i vinden og som du må jobbes mye med for at du skal få dem til å ligge nede. En ting som dette teltet har, som ikke andre telt har, det er rett og slett at pluggfestet i alle hjørnene og også på siden her, det er en del av stormmatten. Hvis du ser her, så ligger pluggfestet sydd inn i stormmatten. Og der bare stikker skia rett ned her, så har du festet med en gang, og så ligger da stormmatten trygt og godt nede mot snøen. Ventiler, det er jo viktig på alle telt. Her har vi en stor, god luftventil bak, og så har vi disse her på siden. Og det som ofte er problem med ventiler, det er at de ligger for lavt ned mot bakken, og slik at det blir fylt med snø. Fordi det føyker alltid fra en eller annen side, og så blir den fylt med snø, og så mister du rett og slett luftemuligheten på disse ventilene her. Så det vi har gjort her er å heve ventilen litt. Vi har skråstilt den, slik at snøen føyker forbi og ikke pakker seg inn i ventilen. Og man setter jo som regel alltid teltet opp med fotenden mot vinden, slik at vinden kommer her, og rett og slett blåser forbi ventilen, og så slipper det problemet med at den blir pakket med snø. Så på det teltet her så har vi selvfølgelig tenkt på alt, og den har jo en aerodynamisk konstruksjon, slik at ikke vinden skal presse ned teltet hvis det er skikkelig dårlig vær. Da er det bedre at luften flommer over teltet. Og hvis du gjør det, så sparer man selvfølgelig også vekt, fordi det blir kortere stenger, det blir mindre duk som gjør at det blir lettere. Glidelås, tjukk, solid, som tåler ising. Det er mange av glidelåsene som ikke tåler is. Denne her er den jeg bruker på lange ekspedisjoner, nettopp fordi han tåler is i tennene uten å gå i stykker. Jeg nevnte komfort. Det er selvfølgelig helt nødvendig når du skal være på tur lenge. Kanskje 2-3 måneder skal du ligge i dette teltet her. Da er det nødvendig å ha et ålreit liv innendørs. Trygt og godt, sikkerhet har vi snakket om. Men plassen, den,
det må på en måte være nok plass, hvertfall for meg som lang kar, til å kunne strekke seg ordentlig ut. Og her har jeg til og med plass til litt bagasje nede i fotenden. Der trenger vi ikke ha noe sånn veldig med plass, og der har vi skåret ned på høyden for å både spare vekt og for å gjøre teltet mest mulig vindstabilt. Men her trengs det plass, og de dagene man sitter i teltet, kanskje det er dårlig vær og du tilbringer opp til et par tre dager her inne, da må du ha høyde nok til å kunne sitte godt uten at du kommer bort i telttaket slik at du drypper rim ned i nakken på deg. Og et romslig fortelt, det er vel ikke dumt da heller. Plass til å få opp seg skiskoene om morgenen, plass til å ha snø som du trenger til koking, og kanskje også litt bagasje her. Så dette teltet her, det er absolutt beregnet for å være mest mulig komfortabelt. Som ekstrautstyr til dette teltet her, så følger du med en positiv bruk i pulk. Og hele hensikten med det er jo at det skal være lettest mulig å slå opp og ned. Så den brukes på følgende måte. Man lar stengene ligge inne i kanalene hele tiden, og da bare det midterste leddet på stengene som deles. Sånn som dette her. Alle tre stengene ligger inne i kanalene, deles på midten, samles sammen, pass på at endene er like lange på den ene siden. Og da er det bare å rulle sammen teltet til en pølse. Da blir den så lang, passer opp på en pulk. For å beskytte teltet og for at det skal være lettest mulig å få pakket det på pulken, så bruker vi da dette pulktrekket. Og da er det klart når du står der om kvelden, så er stengene inne i kanalene. Det tar 2 minutter å sette opp dette teltet. Enkelt og greit.